fantastisk. Han har det på tape, opplevelsen han aldri glemmer. Dypt inne i de finske skoger, på grensa til Russland, fant han det han lette etter. Her studerer han klormerket på en stor furu, og der er bjørn som er klatret opp i furua. Antagelig har det vært en hann her i nærheten som er skremt ungene. Ja, det er en av de tre små kamuflasjehyttene som enmanns. Det var jo bare noen tønne treplader som er godt isolert. 7 kvelder og netter. 17 timer i døgnet inne i kamuflasjehytta. Målet er villbjørn på klosshold. Ja, nå har jeg akkurat satt meg inn i hytta. Kom for en halv time siden. Jeg for min del har en sterk interesse for ville dyr og fugler. Og her i området så er det jo ikke bjørn. Så her oppe i Finland så er det en unik mulighet til å oppleve ville bjørn på veldig klosshold. Nå hører jeg noe igjen bak her. Ut og ha en titt. Egentlig er det jo her i distriktet, de herske områdene som jeg vokste opp i, det er her liksom hjerteligge mellom Vennesla og Virkeland. Og det er ingen plass rundt i verden som kan sammenligne seg med det for meg. Jeg søker hele tiden etter opplevelse der det er minst mulig språk etter menneske. Og det er ikke så veldig mye av det her, men det er fortsatt mange små perler. Her er da løvverket, bjørka, sprått ut og for denne sommeren. Så lenge det renner tur, da. Vet ingenting om å rade han. Dette var jo en av de siste nettene. Så dukket det opp en litt gammel hann som var nok så brutal mot de andre bjørnene. Og hannen den dreper jo alle ungene han kan komme over for at binna igjen skal bli klar til brunst. Men de her ungene er såpass store at de er antagelig brunstige uansett nå. Akkurat der er det veldig bra og spennende, så det var et par situasjoner som var veldig skumle. Her slo hjertet tålig. De er menneskjære enn de er farlige her. Men det er klart, binde med unge kan være livsfarlig i enkelte situasjoner. Spennende. Her må jeg ha med en liten skarp inn. Her er jo en veldig spesiell opplevelse. Denne natta fikk jeg se 6 paringer. Hvor den paringen der tror jeg er veldig spesiell. For jeg har ikke sett det selv, hverken på film eller bilde. Og jeg tror det er nok så unik å oppdage akkurat det her. Det er sånn det frister opp neste år og se om jeg kan se igjen en samme binde da. For å kanskje se om den binde for ungen. Dramatisk. Men det gikk jo greit, så er jeg jo her nå.